kanskje aldri til å vinne med det her. Dere må liksom, dere må være champion pluss for å oppdre her. Litt, du, hva du synes om det her er mye after discovering that 650 grams grammos protein i nakett. Ja, den fin. Mjau! Jeg skal faen meg spise. Mjau! Skjer. Mark, har du prøvd det? Altså, jeg skal ikke være sånn noe sånn stereotype, eller, men... Oi, jo da, de spiser faen med alt mulig. Åh, så du! Ja. Ikke glemme at det var de som startet korona, og det var på grunn av at jeg spiste en flaggermus. Tenk på det. Tid, ass. Så jeg får holde det tilbake de årene. Jeg må spise fritert flaggermus. Billene som driver og kryper rundt i kloakken her. Ja, men det er hva jeg holder på med. Spill det der. Trynet.
nice. Ja, okay, han går for å være toksik også, ja. Copy. Ja, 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 han er toksik, ass. Ja, jeg skrur på, jeg skrur på. Ja, gjør det, gjør det, gjør det. Nei, nei, får bare smake på det. Jeg har. Jeg skjønner at det er... Bare ignorer alt han skriver. Han er bare mega toksik. Joachim, litt av jomt, men det er ok. Ja, det er bare la han trille.